Da har jeg altså tatt turen til byen Galveston, som ligger en halvtimes kjøring her fra Houston cirka. En veldig koselig liten by, litt sånn der resort-følelse. Det er faktisk et cruise ship som er i ferd med å seile bak meg her nå. Så skal jeg se om jeg kan få med det på filmen As We Speak. Der ser du det, rett bak her. Typisk sted man drar på cruise ned til Mexico for eksempel. Det er mye gøy å se her. Jeg skal starte bak meg her nå på The Railroad Museum. Perfekt for meg. Bak meg her så ser dere et av togene som pleide å gå ut i Galveston, men selvfølgelig siden det er USA så har de lagt ned toget for lengst på 60-tallet. Typisk USA, men det er gøy å se hvordan det var her da toget gikk. Det er spennende, og det er jo noen stilige tog der. Det er jo ofte litt trist å være på disse stedene som beskriver den amerikanske toghistorien, for å se hvor bra det har vært. Og hva som skjedde da de bestemte seg for at det er bil vi satser på her, og ikke tog. Men det er veldig, veldig kult å se for seg hvordan det må ha vært her da, på sånn 40-50-tallet. Med tog, du kunne ta tog herfra til hele resten av landet. Nå er det en buss som går et par ganger i uka, som går opp til togstasjonen i Houston, og derfra går det ett tog. Det går ene veien til New Orleans, og den andre til Los Angeles. Det er ikke så gærent da. Galveston i dag er jo fordi jeg skal på konsert. Altså tidligere har jeg hatt sjansen til å se store legender, men droppet det. Og så døde de bare kort tid etterpå. Så den sjansen jeg ikke la meg gå fra meg denne gangen. Som jeg gjorde med for eksempel Aretha Franklin og James Brown. I dag er det altså Mavis Staples som spiller her i Galveston. En del av Staples Singers som var med på Last Waltz-konserten til The Band blant annet. Og på Summer of Soul som Questlove ga ut en film om her tidligere i år. Så jeg skal komme meg bort dit etter hvert og sjekke ut hvordan det blir å se en gammel soul-legende på over 80 år. Det blir fett. Bli med. Da er konserten med Mavis Staples over. En stor, stor opplevelse. 82 år gammel soul-legende som leverer på nivå med, ja, som hun gjorde på 70-tallet og 60-tallet med Staples Singers og alt. Så det var heftig. Jeg fikk dessverre ikke hilse på den etterpå, men jeg fikk setlista. Og den sto det dessverre et par låter jeg hadde lyst til å høre, som de ikke spilte da, så det var litt synd, men sånn er det. Forståelig. Men en helt nydelig kveld. Nå er det hjemover, så får vi se hva som skjer i morgen. Så i dag er det en ganske regnfull lørdagsmorgen, men jeg skal for første gang øve med bandet Late Bloomers. Nå er det ingen som spiller en del her borte i Kjøpast. Det blir gøy å få spille litt på bandet, liksom. Glem meg. Thank you.
Ja, da var Bannerson ferdig. Det var veldig kva det, altså. Veldig, veldig gøy å spille litt gammel jazz igjen. Nå ser dere at det har begynt å regne litt her i nabolaget. Jeg får meg regntid mitt. Jeg skal prøve å komme meg en tur på loppemarked blant annet nå. Da ser jeg hvordan det går. Først en liten spasertur. Det er altså 93% luftfuktighet, tipper jeg, og 22 grader og regn. Sweaty! Ja, så det loppmarkedet, det var jo som å være i Mexico, så jeg tenker jeg venter med det til jeg faktisk skal dit, som forhåpentligvis også skjer i løpet av ikke så lang tid, så det tar jo cirka en time å fly dit herfra. Det blir en annen video. Nå vandrer jeg videre på vei hjemover, da har vi kommet stormvarsel, tornadovarsel. For nå se, det kommer stadigvæk her. Se hva som skjer. Ok, jeg har fått meg sykkel. Alle her sier det er ingen i Texas som sykler, ingen i Houston som sykler, ingen i Pasadena. Nå er det en. La meg se om det er en grunn til at ingen sykler her, eller om det er muligheter. Ja, jeg har kommet meg til Veterans Memorial Stadium. Jeg tror jeg er Pasadenas største stadion. Håper jeg får dra på kamp her etterhvert. Dermed sykkel. Forløpig føles det trygt og godt. Sjekker jeg. Bak meg ligger det jeg tror må være Pasadenas koseligste kafé, Sycamore Grounds. Absolutt et bra endested for sykkelturen, så nå begynner turen igjen. Se her dere. Så bak meg her nå er det treningssenteret jeg pleier å gå på. I dag, siden det er første dag jeg er på sykkeltur, så skal jeg sjekke hvor lang tid tar det å sykle fra treningssenteret hjem. Dette kan bli viktig i livet. Og da er vi tilbake i garasjen, 15 minutter etter at vi startet fra treningssenteret. Ikke galt. Deilig tur. Nytt kapittel her, alt for helt opp.